mot bompengering i dag klokken 4. Demonstrasjon. Ja, demonstrasjon klokken 4. Rådhusplassen. Vi har en demonstrasjon. Det begynte med at politikere irriterte oss veldig med å fjerne parkering, og så kom bompengeringene økte, og nå kommer flere bomstasjoner. Og vi syns at det har ikke noe med miljø å gjøre. Vi har startet en gruppe som er vi sier ja til miljø, men nei til bompengering og alt ekstra kostnader. Vi syns dette her er ikke akseptabelt. I dag klokken 4 vi er mot bompengering. Hvis du er enig, så bli med oss. Så vi har startet en aksjon der egentlig mitt forslag var at vi skulle gjøre som de har gjort i Frankrike. Som at alle skal jo sperre veier for å si fra at vi står ikke for dette her lenger. Jeg synes nordmenn er altfor forsiktige. Vi er så redde å si fra. Vi mener ganske mye, men vi tar ikke et steg og gjør noe. Og da startet jeg etter aksjonen og sa fra Facebook. Og det var faktisk en annen jente som hadde startet allerede å samle inn signaturer. Og sammen så bestemte vi oss for i dag for å lage en demonstrasjon. Nå har vi fått med oss, jeg håper at i dag på demonstrasjonen kommer en 6-7-8000, eller vi får se hvor mange som kommer. Så ja, så da håper vi får frem det vi mener var riktig. Ja.